Vi skal se på den siste delen her, og det handler om uh, uperfekthete. Eller ikke-ideelle operasjonssterkere, eller imperfections som det heter på engelsk. Uh, som da er det motsatte av ting som er perfekte. For vi har jo, vi jobba med en, en del uh, ideelle operasjonssterkere. Nå skal vi se på hva som er i realiteten. Det første vi skal se på, det er den såkalte offsetten. Uh, og Se på den forsterkeren her. Dette er en forsterker kobla som en spenningsfølge med null volt på inngangen. Det betyr jo at vi skulle få null volt på utgangen. I Multisim satt jeg på et multimeter her og ser at jo da, jeg får nærmere en millivolt på utgangen. Altså jeg får noe på utgangen. Hvorfor gjør jeg det? Jo, det handler om offset. Og de fleste reelle operasjonsforsterkere, de har to pinner. Og på de kan man koble på noen ytre komponenter for å prøve å justere vekt, den offseten, dersom det er et problem. Nå må det sies at i veldig mange applikasjoner så er feil på en millivolt er svært enkelt å se bort ifra. I mange, mange tilfeller. Her er en modell som kommer fra læreboka, hvor de sier at ja, det er akkurat som om det er inni oppampen, så er det en liten spenningskilde også kobla mot den ideelle oppampen. Uh, og det vil føre til at du får en spenning på utgangen. Uh, her er hvordan du kan uh, offset justere disse to pinnene som jeg snakka om på oppampen. De kobler man til et potensiometer, og så gir man det en negativ spenning. Uh, så da kan vi tenke oss at vi vil gi én negativ spenning på den og en negativ spenning på den, men det er fordelinga mellom de to negative. Hvilken av de to vil få mest negativ spenning? Som gjør at vi balanserer hele kretsen vår. Vi kunne jo også sett for oss at vi kunne gjort en annen løsning. Vi kunne satt på en liten kilde sjøl. Altså egentlig for å veie opp for den kilden som vi ser internt i oppampen. Men i praktisk sett så er ikke det så lett å få til. For vi snakker jo tross alt om millivolt og mikrovolt. Så dette er en løsning som er praktisk mulig å gjennomføre for å bli kvitt denne offseten dersom det er et problem for oss. Så er det noe annet. Input bias current. Vi skal se på det. Se på denne kretsen som jeg har kobla her. Jord 0 volt kobla inn mot plussterminal og minusterminal. Det skulle i utgangspunktet ikke gi noe på utgangen. Samtidig så har jo jeg snakka om at Inngangsimpedansen til de to terminalene er tilnærmet uendelig. Men her har vi altså null volt. Vi har ingenting som skulle ville pushe strøm inn der og der. Allikevel så måler vi altså en liten spenning når vi ser over de to resistansene. Så det er akkurat som om inne i denne oppampen her sånn, så er det akkurat som det ligger to små strømkilder og trekker strøm ut fra vår oppvamp. men de er, altså Den strømmen er minimal, men den er der i hvert fall. Og det som kanskje er verre, hvis dere ser her 90 mikrovolt, 70 mikrovolt De er ikke like, disse to. Hadde det vært balanse mellom de, så hadde ting vært bedre. Og der er heller ikke noe bein å justere bort denne input bias currenten med sånn som De her, de to beina der de er jo for å justere vekk offset-spenninga. Løsninga, i hvert fall hvis du har en inverterende forsterker Hvis dere husker noe sånn som vi vanligvis ville kobla inn en inverterende forsterker, så ville vi kobla jord rett på der. Men hvis vi kobler på en motstand der, så er jo den strømmen så godt som null. Så de null voltene her vil så godt som være her oppe også. Men det er en liten, liten, liten strøm. Som vil sørge for en balansering her. Hvis vi kan tenke oss at den, det beinet her Hvilken motstand vil det se når det ser i den retninga her? Ja, I hvert fall hvis vi kobler den til jord, så vil den se R1 i parallell med R2, som møter den uendelig lave inngangsimpensasjonen på oppampen der. Så den ut her ser vi R1 i parallell med R2. Hvis vi skal ha balanse, så bør det beinet her se noe tilsvarende. Og jeg har satt på en 900 ohms motstand her, som er parallellkoblinga av 1 kilo ohm og 9 kilo ohm. Og det vil være med på å balansere og eliminere virkningen av input bias current, som sånn dere ser der. Frekvensresponsen, det har vi ikke snakka så mye om, men Uh, produsenten har lagt inn én pol meget tidlig i frekvensresponsen. Jeg har tidligere snakka om at en, en forsterker har en råforsterkning på kanskje, kanskje 200 000. Men det gjelder egentlig bare for dese. For, for, for produsenten har lagt inn en pol allerede ved 10 hertz. Det betyr at vi faller 20 desibel per dekade uh, allerede fra 10 hertz og bortover. Og i seg sjøl vil jo da oppampen ikke forsterke mer enn opp til ca. 1 million hetz. Det er det som kalles båndbredde, altså den eh, fra null hetz, helt herfra til der hvor eh, forsterkninga en roper må være 1. Og én målt i desibel er null desibel. Så det er det som er båndbredde herfra til hit og Båndbredden er altså ikke uendelig, og produsenten har lagt inn en pol her. Hvorfor har produsenten lagt inn den polen? Jo, det er for bedre støyimmunitet og stabilitet. Mye av støyen ligger her oppe, langt, langt langt opp i frekvens. Og den ønsker vi ikke å forsterke opp. Så ved å gjøre det trikset her med å legge inn en pol her, så sørger vi for at forsterkeren ikke forsterker oppe all den støyen som ligger der oppe. Det samme vil gjelde immunstabilitet, som vil føre til at svært høye frekvenser her oppe De vil kanskje bli bare forverra i forsterkeren vår. Hvis vi nå ser på råforsterkninga, den blir nå dette her. For dette her er Polen, og Polen den ligger her på FB, eller omega B, hvis vi regner i radianer per sekund. For svært lave frekvenser kan vi se bort fra S-en. Da blir råforsterkninga A0. Og for svært høye frekvenser kan vi se bort fra den her. Og vi får tilnærmet uendelig i nevneren. Og for svært høye frekvenser vil brøken som sådan da bli null. Så eh, Spørsmål. Når Hvilken frekvens er den forsterkningen lik 1? Jeg er interessert i å finne det punktet her. Så jeg har satt inn det øh, i, i, øh, i brøken her. Hvis telleren og nevneren er like, da blir jo brøken lik 1. Og siden dette her er et komplekst tall med en imaginær og en reell del, så må jeg bruke det rottegnet der. Så jeg er jeg altså interessert i hvilken S, eller hvilken J omega, vil sørge for at fortellere og nevnere er like. Og det viser seg etter litt formelrytteri at den frekvensen omega T, den er omtrent omega B ganger A0. Altså hvis vi tar den forsterkninga ganget med den frekvensen hvor polen polmålet ligger. Eh, pole må ligge, da får vi den frekvensen som gir båndbredda, da. Denne frekvensen, omega-t, kalles ofte unity gain frequency. Unity, det betyr jo én. Altså for, for at gainen er lik én. Den frekvensen hvor gainen er lik én. Unity gain frequency. Hvis vi nå ser på en tilbakekobla forsterker Denne figuren kjenner dere forhåpentligvis igjen fra en tidligere presentasjon med en gang vi begynte på kapittel 2 i Cedra Smith. Og eh, vi fant ut av den gangen at dette var formelen for den totale ganen herfra til hit. Og annen, det er forsterkninga til oppampen i seg sjøl. Og beta-f er tilbakekoblingsfaktoren, og det er jo det som utgjøres av de resistansene de kobler rundt det systemet. Så den formelen her, den skal være kjent fra tidligere. Nå i Istedenfor As, A som en funksjon av S, så putter jeg den her. Det var altså vår oppamp med den polen som vi snakka om. Jeg setter den her, og jeg setter den her. Og den, de to med ring rundt nå, det var de vi på forrige side så her. Litt formelrytteri igjen. Vi må bli kvitt bruddenbrøk først og fremst på vei bort til den sida her. Og så sorterer vi det, sånn at vi får S for seg sjøl og så det konstantleddet seg sjøl. For da kan vi finne den nye polen vår. Og hvis du ser på det leddet der A0 ganger beta F. Det er altså da eh, Hvis vi går her A0, det der beta, eh, beta F, det er jo tilbakekoblingsfaktoren, som vi har snakka om Finner jeg der A0 ganger beta F. Det tallet der er som regel mye større enn 1. For husk at A0 er kanskje 200 000 ganger. Den beta F-en, den kan være en tidel eller et eller annet sånt. Så vi får, vi får 20 000 kanskje der, og vi får 1 der. Så vi kan si at dette er så godt som at vi kan droppe det ett-tallet, og vi står igjen med dette her. Så da får vi en ny pol. Denne polen havner med omega er lik der. Omega b, a0, beta f. Dette tar vi med oss til neste side. Fra forrige side Dette er transferfunksjonen nå. Omtrent likhetstegnet, for vi har blitt kvitt et ett-tall som, som ga omtrent likhetstegnet. Hva er ganen når, øh, når S er lik 0, altså ved uendelig lave frekvense? Jo, det er Hvis vi ser her, setter inn 0 for S. Så korter vi den mot den, den mot den, og står igjen med 1 på beta f. Hvis dere husker den opprinnelige forelesninga, så den figuren her, så var det akkurat det vi endte opp med der også, på DC. Unity gane-frekvensen, den øh, er altså når er ganen lik 1. Akkurat samme triks som vi brukte på selve oppampen. Og den unity gane-frekvensen, den viser seg å være øh, A0 omega B1 minus beta F. Uh, og det er jo det nesten det samme som oppvarmingen seg sjøl. Husk at den hadde omega-T, som var A0 omega-B. Så det er altså Her er forskjellen. Hvis DC-ganen, for eksempel, uh, vi steller og sier at den er 10, da? Da er jo beta F en tidel, og én minus en tidel, det er jo omtrent det samme. Så vi får omtrent samme sekvensen her. Jeg kjørte det her inn i et matlab-eksempel. Jeg tok en gain på 10. Beta-F blir da 0,1. Den blå linja her viser råforsterkninga med den ene polen på ca. 10 hatch. Og vi får sånn. Og så så jeg hva blir forsterkninga når vi har en forsterkning på 10? Jo, se. Den følger. Og så klinker den sammen med råforsterkningskurva derfra og opp. Hva betyr det? Jo, det betyr at når vi har en forsterkning på 10, f.eks., så har vi god forsterkning for alle frekvenser nesten opp til unity gain. Så vi har for svært, svært mange frekvenser. Vi har frekvenstallet her nede. Det fungerer bra for, for 10 hertz, eller 1 hertz, 100 hertz, 10 000 hertz og nesten opp mot 1 million hertz fungerer for en forsterkning av bra. Og det er jo rimelig langt utafor vårt hørbare område. Og dette er for en billig, kjip oppbamp, så, så du kan få enda bedre respons enn det hvis du betaler litt mer. Her ligger også noen matlab kode gjemt eh, her hvis du har lyst til å prøve det sjøl i Matlab. Neste tema, Neste del av de uperfekte eh, oppbampene, de som er ikke-ideelle Store signaler. Metning, saturation, har vi sett på tidligere. Spesielt i forbindelse med komparatoren. Her er det vist et eksempel med en 741 OPAMP simulert i multisim. Jeg ga den nokså svak forsyning. Pluss-minus 5 volt. For å vise at der hvor denne utgangen går i metning, så er det et gap mellom de 5 volt-forsyningen og metningspunktet. På, her ligger den på like over 1 volt. Du ser vi har 5 volt på den ene. Og reelt sett på utgangen får vi 3,9 ja, Så godt som 4. Så det er omtrent 1 volt gap mellom de to. Typisk vil det ligge fra 0,7 til 1,2 volt gap mellom metningspunktet og forsyningsspenning. Uh, og det har med hvordan transistorer er bygd opp. og det er er de som er innmaten i sånne operasjonssterkere. Du får kjøpt noe som kalles rail-to-rail -rail operasjonssterkere. Og de vil ha en De går nesten ned til forsyning, og nesten opp til forsyning. Sånne rail-to-rail -rail, uh, operasjonssterkere de er gunstige når vi f.eks. holder på med batteriforsynte applikasjoner, hvor vi kanskje bare har noen få volt å, å boltre oss på. Maks utgangsstrøm Se på denne forsterkeren her. Jeg har kjørt 1 volt inn. Jeg har en forsterkning på 10, så jeg vil forvente å få 10 volt ut. 10 volt delt på 100 om, så her vil jeg forvente en strøm på ca. 100 mA. Og vi ser Vi sitter igjen med 25 mA. Altså altfor liten strøm. Så de 10 voltene jeg trodde jeg skulle få ut, vil jeg ikke få. Jeg får 2,5. Og, og det har med at operasjonsforsterkere Der ligger en strømbegrenser inne i innmaten til operasjonsforsterkeren, rett og slett for å hindre at operasjonsforsterkeren blir svidd. Så ligger det en, en sikring inni der som sørger for at maksimal strøm ut ikke overstiger en viss verdi. Og for den som er brukt i denne modellen, her, så var tydeligvis den strømbegrenseren lå på ca. 25 mA og sørger for at den heller flater ut i responsen sin enn å levere så stor strøm at operasjonsforsterkeren i seg sjøl blir svidd. Og Det har nok mange spart noen kroner på opp igjennom. Når det gjelder store signaler, så har vi også noe som heter slow rate. Vi vi så det demonstrert når vi kjørte komparator. Igjen så har jeg nå kobla opp en, en, en spenningsfølge. Jeg kjører en firkantpuls inn på 10 volt, og forventer en firkantpuls ut som også er 10 volt. Den røde er nå inngangsspenninga mi, og den rød blå er utgangsspenninga. Og vi ser at den blå vil ha en litt sånn trapesforma stigning. Og det skyldes den såkalte slowraten, at det er en maksimal stigningsrate. På utspenninga DWE på DT er, er, har en maksimal rate. Det kalles slow rate. Og for et sinusforma signal så vil den maksimale stigninga ligge her. Og det vil, siden vi da har en maksimal stigningsrate, som da er vist i den figuren her, sånn, så betyr det jo også at vi har en maksimal frekvens. Hvis frekvensen er, har, er, er så uh, tett du kan si Vi skal prøve en veldig lav frekvens. Den har jo lav stigningstall på det maksimale der og der. Mens en høy frekvens vil ha en mye høyere stigningsrate på, eh, på det bratteste punktet. Og jo høyere frekvensen blir, jo brattere blir den stigningsraten. Så hvis den frekvensen blir høy nok, så klarer jeg ikke lenger operasjonssterkeren å stige fort nok. Eh, så eh, det er jo det som er slow rate-problemet. Og det er klart, når, hvis, ikke, hvis den skal stige veldig lavt, så er det mindre problem enn hvis den skal stige veldig høyt. Så det, det har jo også noe å si for stigningsgraden til sinuskurven. Den akkurat samme frekvensen her Hvis jeg skal øke på til dobbelt ampletydig i forhold til det vi ser her, så ser dere vel at det blir en brattere kurve ut av det. Så så stigningstallet til sinuskurven er basert på dels frekvensen, og dels hvor høyt opp skal vi. Derfor så vil databladene oppgi noe som heter Full Power bandwidth. Og det er altså hvor høyt skal du, og hvilken frekvens øh, er det egentlig du klarer å få til. Og her er sammenhengen mellom det de oppgir som Uh, altså den, den full power bandwhythen, den frekvensen der, den er gitt av sluraten og hvor høy spenning du skal opp til. Så de hører sammen der.